Så bjør vi velkommen atter til FSF Varsbe. Vi tar over i ferie i Anatoy, men nu vi så atter og hesa for nærmere samband. Vi 20. omfer i FO-daltene. Og dessner her UF Wichinger, han vil langke frutja kvalde klokken halvkunn tjei, så gjennom det APTP, skalene så i B8-36 og så ikke minst HPKUI. Det her dessner vi atle sondedegin klokken 3, og kvann bedre å få UI FSF Varsby en sommer, Justin Kjolvan. Heien Askam, velkommen til. Jo, takk for det. Heien, avtan og god sommerferien. Ja, det har vi. Og hun heldte fram? Ja, hun heldte fram, hvordan gjør det? Tror jeg det er neste vikner heldte hun fram, ja. Av motorsykler, jeg sier ikke mer enn det. Heien, vi færer hit etter 20. omfære, og den første distren, han langke, fløtegjere, fuklafire, UF Wichinger. UF. Ein ordans smekk seinast i Runavík og så kommer Wichinger, grannene. Er det det beste eller det ringeste som kan hente at det akkurat Wichinger som kommer av Vigjan? Nei, jeg tror det UF skal reise seg på en kramat da, og UF jo i Klagsvøk for Korsdon og Hølva og Kå, ja. Tøy Wichinger kanskje godt på om et virkelig litt UF etter omferger. Og det kan godt være at UF kommer at ivraska. Men UF øyelig ringt at råkne ut i tid, så svingende. Altså, der har kvaliteten alene, der har spillerne, der har alt rundt om livet. Men hvordan er det på det? No? Så er det alle som gjør, det var ikke imponerende på nærmere måte. Og, så vi skiller land, og så er ikke det som spiller mot KI, men her var det pureste fantastisk. Altså, og spiller en fantastisk dyst, og KI som normalt gjør alle skarpe en gang, der finner ikke bare en løren. Altså, så ångsvägna hade jag att UF kunde gått ivraska mot Wichinger. Wichinger vinner där kvart 5-1 av Björn så tjänast. En av dem sitter utanför, Atle Gregersen. Är inte ju från sidra bunch någon frysäkvall eller vad? Nej, det är också inte vi. Det är också vi Atle vi att det Atle är en öliga viktig avgörande damon och han är ja, vad ska man säga om Atle? Atle är en spelare som inte kör så mycket på sjursar, men han ständer här som han ska stanta och då väl att stå i hinon och helt där till och ångsvägna är han en sån atcher alene som ger Wichinger hans stabilitet som han skulle ha i varje person. Så är det pura säkert i Atle i vägen. Och att styrsli, nu att Atle är en tvärära karantänreisande av spelaren som kommer vid att det är Tau Ungen för Nystinsen. Vad tycker du? Nej, ja. Sjöman ska Wichinger vara favorit till annat i stund. Tar er kanske det bättre livet. Og jeg vil eisende si at jeg tror det er overast linje i lødene, tar er en sånn stim at det blir øyla ytla til at tabba seg dem. Så jeg forventer at Wichinger kommer å vinne, men ta også, UF kan ivraska. Så jeg vil si en 2-1 sier til Wichinger. 2-1 sier til Wichinger, ja. Og tølende, de sier at Wichinger har vunnet de seneste 4 dystene. Så for å vore til neste dysten, og hette her er vel alt et eller annet dysten for Archer, men det er 8 styr fra Bjergjengarstrykene, da skal vi med Bjergjengarstrykene, da strykene, nyflytningarstrykene, og det skulle spille mot TP som ligger akkurat henne med. Hvis det ikke vinner, er det så ute? Ja, det råkner vi. Altså, TP vil ikke hente at det vil vinne, og det har vite at tørre meg vel, så det til all inja daimon og ta var her i havn Sustvik spel mot Rabbe vi en øl illa manna og lie i halta var 5 stamspelare ute og tær så alle vi at nu som man kan forvant at der kommer vi en øl sterk kon lie mot Rabbe og tær som stirkin så te bit til at der øl er vel organiserar seg han sikkert kom sover og tær spela en sånn konsept for bolt at til er vi just go on og mag vi frysperskon og tær spela vi lengo bolt og nian og køyra på returaner og have a go omstillingar så AB kan godt få en øyelig tro blant dyst. Men det er ikke det. Jeg halte AB har stadigvæk godt liv, og der har spalt fine av fotballstyrster vi har. Men ångsvegna så er spelet burde kanskje være synd mer primt ut av dem. Pjotje har haft sånn en bollposisjon, kanskje spalt mer ved lange bolten og satt seg mer på de bolter, og der har vært mennene til det. Og styrsten kanskje i AB-lin til det der har vært en øyelig sterske myver. Og hun kan røkke lengt, men akkurat hentan dagen mot tvøramon og tvørere, her har vi TP's favorittar. Jeg vant TP-vinner eisne en øyla smelda sig, kanskje 1-1 sier. Det har vi ikke mer det. Så kanskje til senest har vi tørret til AB beste delt i Hesons sinne. Nå får vi da sånn at det har vært fyr, Bjerga ser, ur Torferund Støvål, men nå ikke nekket distretter, det som sagt 20. omfører at han er tjej i 20. Så nå får vi til en granna oppgjør av Skala. Skala ligger så eisne sier 8 stigene fremmefyr, og så hever fremmefyr nyflytningskikkene.
Og så har vi NSOI som vinner og vinner og vinner og vinner I løtene. Og nå det så, hva det der til å ha 23 steg, jeg har 5 steg opp til første plass. Dette øyne lykke til tveitel? Det vil jeg si, ja. Det pure lykke til. Til slik det, jeg skal spille mot KI. Og skala var øyne vel vi. Det var sikkert heldigere at KI skorret beina veien. Men det var øyne vel vi atlantisten inntil Pauli gjør en utskiftning som gjør li månader verre. Og så jeg sikkert heldigere at det var en mål mot seg akkurat da. Ta lukka som korthuset skrattnar, men annars var det vel vi atlantisten og spelen finna dyst til å ha nekva chanser og kunde godt haft javna flere fjernar. Men det gjør det altså ikke, og hva jeg får seg ut og vannar storsier til at det så skrattnar. Men skala det fintlig, og NSOI skal ikke bare tir kjenn valk over dyst til å ha NSOI heldig, men sjående har vi det NSOI som sikra favoritter, og ja, kan man si en 2-0 sier. 2-0 sier, ja. NSO gir altså vunnet der seneste 5000, men skala og tappsvinn der seneste trutjar. Så ferder vi til en årstalsdist. Han av Toft under midtelen B8 trus imot B36. Og ja, B8 trus har vi ikke vunnet igjen, men B36 vunnet der så av AB, men det ikke lykke hva hvis den har vært. B36 kører og medalidla, altså, men sånn at det her var spillere som største kvar ser, og men det får det bare ikke køyre. Og Der hadde helt klart til trobladgar mot AB Eisne, men ta klara så å vinna distin, og jeg vant I Eisne til å vinna distin mot Bjotrush, men han var ikke en sånn her der spasere I kjøkkenen. Der kom han kanskje å vinna mot Bjotrush ved en mål max. Så her har vi Eisne på 6 favoritter, men det køyrer, skal du ikke si, det køyrer litt til å kjøpe 6. Og det vant han det evne at omsette han chanser til mål, eller spille jo alt mål som gjør til at du ikke vant til å få nekk mål. Vi også kjører ikke at han finner meg. Jeg aldri har vi hørt en vimerskjører som nevnt at alle barn kjøper 6 når vi var vaksinerer og måtte skåre mål. Og til løs vil jeg gå støv når kjøper 6. Det har skåret simpelthen. Det skal rævlig han ikke til for at det har skåret. Og som ofte er det Roald som kommer ned fra min jæv eller Lukas eller langsvaren. Det ikke alle barn kjøper som skåret. Det jeg synes åhøpig 4-6 at det kører så et eller men Det må bare arbeide hardt vi vet jo, og ja, tar, ja, men klarer dere å vinne mot Bjotrush, så har vi så skulle det være øyeglæger, og det forvant jeg snedet å gjøre. Ja, altså en B6 det sier av Tofton, og B6 det ligger altså av 5. plass, og vi har 2. plass opp til topp 4, som vi tar av minimumskrav med igjen. B8-trush hever heller, touches de opp til Bjergjengar-strigene. Så får vi til holdt vidt han, ståret til den klassikeren, eller klassikeren, jeg vet ikke hva det ble til å ha førskunn, men til HP umåter KUI, og det må være nok så lenge siden at KUI har sittet så vel undan en noen klassikere, som jeg synes her Men distrin I Gundadale. Hva sier du til henne? Nei, det en drøn av en distrin. Øyelig spennende distrin, så ikke. Altså, jeg har sjoldan sett hva I bedre enn det samme som der I år. Jeg har spalt fantastisk en fotboll, og vi har Jeg vet ikke om jeg har spalt så godt, men der har spyrt øyelig solide styrker, og har lagt høyt press og ødelig I det seneste, og klarer å halte press I 50 minutter, og Det ødelig som spiller mot KI har det øyelig trobult. Og pura sikker på at HB kommer eisen å få det øyelig trobult mot KI. Styrken av HB-linjen til å ha en fantastisk god medverie. Hun øyelig robust og stersk, og mulig klarer det å matche KI alle på. Men KI har ikke spalt en dist I år her, ikke har skåret. Ja. Så HB er en ferdig øyelig trobult, og för att ta all upp så KI vi på Kleskar 8 alltså tar ha alltså rennkapaciteten där tar lägga för ju kvar det är han pura fantastisk och jag tycker på Kleskar är en loose form akkurat nu och jag vill själv säga han bättre än det samma så har befärd att öliga trobult och så är det kvad all upps passen jag har behöver en fint all upp men tar är det också för sig att synte kleiner öliga välspelande fotbollsspelare men manglar kanske fysik och I motor vägen I Chicago som öliga fysisk och go och spelar rymliga hastigheter så är spårningen om vägen I Chicago klarar I matcha alla på HB så det är en öliga spännande distra så jag är och hade två spelare I banan HB är spelare så positions för boll och KO är till mer direkta spel vi längre bollen från vägen in I alla på och så kör där på nästa boll och Transformer maskiner som kører, så forvant jeg at HB ferdig øyelig tro på denne dysten her, og da var ikke fri til å spille den fotball som der annars gjerne ville spille. Så jeg har vi KI som favoritt denne dysten her, ja.
Men lad oss ta et dømme nu. Nu ser man øyelig ofte at man får tryst i heima et sted ute, så røkket her akkurat til masteret heter et eller her omma, og til noe som man kan gange noe snakke etter. Hvis du er jaunleiker, hvis du er noen her, og det er 20 minutter etter, lad oss si at det er, og to er venngjere, sett at første skrekene er kjørt av Michael Thomasen. Hva vi har fyra steg inn i et vursing, men det har vi sånn innan hans siste her. En jaunleiker og utoverlig måtte ha begått nok, hvis du vursinger vinner frisjedeien? Nei, jeg hadde ikke fyrt KI som der kører løtene. Så hadde jeg der skulle vinne, og jeg skulle ikke være nøkter ved en jaunleik. Jeg hadde til at jeg skulle sette forventningene oppe at vinne distene mot drapet. Og særlig er vi til distergang som vi vil ikke gå i senest nær der, og ta maten der spiller på. Altså, det er alltid til en gang nøkter for fotball til særlig liv er så fysisk ovenpå at du lykkes å klare å legge press for et liv i 90 minutter. Det er en frakta sånn. Vi sa der mot skala nu. Har det skåret beina ved, og det var veldig heldig fyrt der. Det skala var faktisk vel vi, men KI kortet bare. Det var en sånn maskine som kortet alt tøyna, og så inntil skala så skratt nei, og så velte kortet oss. Og det var slett ikke nøyde vi å vinne 1-0, 2-0, 3-0. Det ble vi, og det er absolutt det største enn det. Hvis du så tenker til sørst til hennes skrekvannet, Tersha Jan Dam, han ble ligget tve stiv fremme for B6-sede, og til etter fjorda og femte plass her i måneden, minst 1,5 millioner og Europa-lottøka. B6-sede er altså tve stiv i 18-4, du tipper at her er vinnet Tofton, Hape spiller her, det er jaunleger. Kunne jo Hape bruke at han jaunleger til nære? Nei, jeg halte jeg Hape i Eisenskog for å vinne Disney, og jeg halte særlig i Alos-fotbollen til Hape. Det øyelige området er at det ikke er at guppa bolt der inne i sterske verden av KI, men røyne å spille der i kjøkkenen og legge der i rom i 18-4, og så køyre stedet der kjøttspilleren. Og til at han var maten og Hape skal takle KI på, og ångsvekkene så ikke eisen til at Hape kan vel ivraske og færre sted og vinne disse mot KI, men det er en øyelig trobel disse til Hape, det skal jeg sies. Så er det da, til aller seneste, til helt store. Du sier du har KI som en favoritt. Jeg skal ha et utslipp fra deg. Hva kan du umynda der henter i Gundadal? Jeg kan du vel enda vi eisen i en 2-1-trykk til KI. Så tid her Norge. Man må vel en 2-1 sier til KI sier Heien Askam. Vi har på brillene en dag og et eller annet her. Så det er ikke mye hvis du kunne glede deg til. Hette var så FSF Varsby 4 Hesafer. Vi er etter samband ved 20. omfær. Og Disney er oss UF-Witchinger. Og han er så fruktig kvalitet til Holgen Schei. Og så sundagen klokken 3 er det 4 Disney. Det er TPAP, Skala NSOI, B8-36-36 og HPKI. Vi sier takk for Hesafer og rett til kommende omfær.